Mats Gate Malmskred, en utrolig deilig seier til slutt her, en sliteseier. Hva tenker du nå? Jeg tenker at det var vanvittig tungt, først og fremst. Vi spilte ikke vår beste kamp for året. Kanskje vår svakeste her hjemme, sånn spillemessig, men vi hadde en ny forsvarsfirer og egentlig et ganske nytt lag på banen i dag, så det ble litt annerledes, men vi den innsatsviljen og fighterviljen vi viser, den står til 3 poeng den. Og 3 poeng får vi, også takket være deg for et straffespark etter 34 minutter. Der er du sikker? Ja, jeg føler jo meg ganske grei sikker på de. Så jeg har ikke bommet den og har tatt 4, så satser på at jeg fortsetter samme spor. Altså, jeg vil jo ikke bomme på straffe, liksom. Jeg satser på å score. Kampen er jo litt sånn halvveis. Det blir spennende på slutten. Hvordan opplever du det ute på der? Ja, som sagt, det var tungt i dag. Det var tungt fra begynnelsen av. Jeg kjente det i beina etter 15 minutter og tenkte at herregud, skal jeg klare å spille 90 i dag? Det kjentes nesten helt umulig ut, men det gikk noe på et vis. Og, ja, som sagt, innsats. Jeg husker ikke spørsmålet en gang. Jeg er sliten. Det gikk på et vis, 3 poeng ble det. Veien videre uten at du nesten krasjer inn i kameraet mitt nå. Men, hva tenker vi nå videre? Vi har 3 seire på rad. Vi har åpnet høstsesongen med 2 sterke seire. 3 poeng er sterke seire alltid. Ja, det er... Vi har tapt noen jevne kamper her også. Eller jevne og jevne på kamper. Vi har virkelig overkjørt motstanderen. Og, i dag var det kanskje Hødd helt på høyde med oss. Så det hadde ikke vært noe å si hvis det ble 1 poeng. Ja. Men nei, vi må bare ta de poengene vi får i denne ligaen her. Det er sånn er det bare. Det er OBOS-ligaen. Det er ingenting som kommer gratis. Og vi er et bedre høstlag enn vår lag. Ja, jeg får håpe det.